Hei, Preben! Du må ikke rope så høyt. Vi er inne i Jernrosen, episode 3. Vi skal til et bibliotek. Ja, ok. Så det her er da der vi kom fra. Vi bare går videre. Her er liksom der alle vaktene er, så vi går selvfølgelig opp her. Jeg kan ikke opp der. Okay. Hva skjer hvis vi går opp her, da? Jeg bare går opp her, ja. Kanskje det er opp her? Våpen! Kjæring! Dubs! Ja, skal vi snakke med dama, eller? Ja. Jeg kan ikke touche disse våpene uten at sekretæren ser oss. Prisoner of the month, Gary. 1336 dager siden siste escape attempt. Oi. Vi er på dag 1337, Preben. Damn. Ok, vi går og snakker med Eva. Hallo, baby! Jeg er opptatt! Ok, Eva. Jeg bailer fra Eva, ass. Prøver du å snakke med noe, eller? Ja, ass. Men det er et eller annet med den armoren her, for det... Og så de knappene. Vi må få den vekk på en eller annen måte. Ja, men tingen er, jeg vet hvor biblioteket er, da. Biblioteket er jo der vi kom fra. Er det noen som blir banket opp her, eller? Hvor er du? Execution room? Hæ?! Preben, skal vi gå ned og se? Ok. Bare ikke Bob er her. Ja. What? Vær så snill! Spar livet mitt! Jeg lover deg! Jeg mente ikke å rane banken! Og brutalt drepe 5 uskyldige mennesker med familie! Det var bare en misunderstanding. Okay. Kan du hjelpe meg? Jeg mener, jeg skal ikke være her. Ja, men du går og hjelper han med. Vel, altså, siden du brutalt mordet 5 personer, så tror jeg du er der du hører hjemme. Han kan ha noen greier til oss. Han driver og sier noe, Dennis! Ja, han sier noen greier, ja. Nei! Det er ikke sånn det høres om. Jeg måtte gjøre det, for jeg hadde mye gjeld. Kanskje du kan være til hjelp for meg. Ok, jeg skal hjelpe deg, men på én betingelse. Det høres bra for meg! Sorry, jeg avbrøt deg! Så hvordan funker dette da? Først må du starte opp systemet, og så må du finne skotrykkene fra sjefen for et eller annet. Skotrykk? Ja, det er en skoskanner på et eller annet sted. Dette var jo mye mer jobb enn jeg trodde. Jeg kan føle trangen til å brutalt drepe noen. Det vokser, det synker, det vokser! Spar litt vaktene, dude. Ja, beste. Ja, så hva skal vi gjøre for noe? Submit password. Nei, vi får bare gå videre da. Greit, så her er en fyr som trenger hjelp. Vi går videre. Han har brutalt drept masse folk da. Dette er nok sikkert en del av puslespillet. Ja, og den der tar jeg gjerne med meg hvis jeg får lov til det. Stopp der! Nei, stopp der! Ok. Hei, stopp der! Du har ikke lov til å gå rundt i den greia her uten supervision. Velkommen til, hva heter den da? Undersøkelsesrommet, nei. Avhørsrommet. Jeg har bare spørsmål. Vi starter lett. Hva heter du? Den informasjonen er klassifisert. Eller skal vi fortelle navnet? Vi bare sier alt sånn som det er. Si navnet! Jeg heter Preben. Ja, det er Preben. Bra. Når er det bursdag? Ja, hvor tid er det bursdag da? Awkward silence. 2. oktober? 4. oktober! Awkward silence! 4. oktober! Ja, det. Nei, vi er ærlige. 27. mai. Det er jo i dag, jo. Nei, i morgen. Hvert år. Jeg husker ikke. Nei, hvert år. Ikke prøv å være smart her, kompis. Jeg skal avhøre deg dritten ut av deg. Hvor var du? 12. august. Hvem var du med? Har du sett en mann her før? Viser et bilde av en pingvin i en dress som rir på en tjukk ape. Hva tenker du på å fikse hesteløp? Spiller piano? Svar meg! Skal ikke du spørre meg hvorfor jeg ikke er i min celle? Eller svar på alle spørsmålene! Svar på alle spørsmålene. Ja, da gjør vi det. Jeg var på dansemaraton på lokal bar. Svar nummer 2 var bilde av meg på nyttårsaften. Hvor fikk du tak i det? Hester? Ja, ok. Det var veldig, veldig detaljert, for å si det mildt. Ok, neste spørsmål. Hva tenker du om mine nye sko? De ser veldig bra på deg. Og så, men hvis skoene dine var noe styggere, så hadde jeg vært gift til din far. Da tar vi de stygge skoene, for da kanskje jeg kaster de. Ja. Gjør det. Jeg setter pris på din ærlighet. Du er en ekte mann. Du sier det som det er. Winky smiley fjes. Ok, siste spørsmål. For jeg putte dritt rumpa di opp i isolasjonsburet. Hva er meningen med livet? 42! Ja, 42. Han bare... Burst! Sprut mine piper, det er riktig. Av ren riktighet. Han fikk en hjerteinfarkt og døde. La han hvile i fred. Ok, kan jeg få skoene dine, eller? Ok, så vi drepte en vakt, og ingen bryr seg. Du, kompis. Vi drepte kompisen din, da. Oi, oi, oi! Ok. Yo! Ja, vi bryter oss vidt, vi oss. Vi dreper han! Anarki! Ta han! Ta han! Take him down! Jeg tror ikke det er mulig å drepe han på grunn av det. Eller er det det? Nei, nå var det jo, sorry. Da ja. Nei, skoa! ID-kort! Jeg fant dørnøkkel. Den skal. Åh, se her, Preben. Hæ? Ja, ID-kortet, se på det. Åh, det var veldig kult da. Det var det. Det var dritkult. Åh, du fant nøkkelen inne her, ja. Nice. Skal vi ta denne døren, eller den døren der? Det må være en dør her, tipper jeg. Ja. Ja. Eller det er vel kanskje akkurat samme. Ja, det var akkurat samme. Ja, det var det samme, eller? Ja. Damene først. Hei, hei. Ok, så jeg har et ID-kort. Og jeg vil tilbake her igjen, ja. Du, her er det ikke så... Hva skjer her, da? Jeg skal banke deg! Fortell meg! Hvor er blomstene mine her? Slutt å slå meg! Jeg orker ikke å se på det, Preben. Det er for voldelig. Ok, så vi har skoene til... Hva var det trengte skoene til igjen? Jo, vi skal ned til han her, og så må vi kaste de i en sånn her... Der så ideen til skoene. Ok, ja. Så jeg har guard shoes. Og det skal vi putte ned her, eller? Shoeprint-detektor, ja, ok. Sånn. Booting up the system. Ok, security password. Kanskje stå på ID-kortet? Nei. Han sier noe, Ja, ok, bra, bra. Nå trenger jeg bare passordet. Jeg vet ikke selv, men jeg så vaktene gikk rundt i et rom før... rundt i et rom før de skrev det. Jeg håper det hjelper. Jeg skal se hva jeg får til. Ok, så da må jeg nesten gå... Så passord står sikkert en plass. Ja, jeg har jo ID-kortet, så jeg må sikkert bruke det et eller annet sted for å komme oss inn på et rom. Hæ? Kode 3, alligator, igana, kanin. Ok, men da, hvor fant du det? Det var rare navn. Ok, alligator, igana, kanin. Og så her, kode 1, snake, slange, elefant, maur. Ok, kode 2. Monkey, unicorn, dolphin. Eller ape, unicorn, dolphin. Men kanskje det... Vent da. Air, sea, mud, ikke sant? Hæ? Air, sea, mud. Ja, ja. Ok, så nummer 1 er... Så her på i havet, så det er whale, ikke sant? Sea. Nummer 2 er mud, og det må jo være worm. Ja. Og nummer 3 er air, og det må jo være ørn. Eagle, ja. Som mitt password. Wrong password. Men vi må sikkert ha 5... Altså, vi må ha 2 til, da. Kanskje det. Code 1 er sea. Det må jo være whale. Åja, de går rundt i rommet. Ok, så kanskje det er 2 til vi ikke har sett, da, eller? Det gikk der! Jeg tror jeg skrev feil, eller noe. Ok. Please choose an action. Ja, ja, snart er en fri mann! Alt ringer å trykke på den røde knappen. Hvor er den røde knappen da? Okay, trykk på den røde knappen, den grønne vil drepe han. Hva velger vi, Preben? Hvor er den røde knappen da? Jeg glemte at det var fargeblind! Å nei! Jeg kan gjøre dette. Er det et problem? Men hvor er knappene vi skal trykke av? Åja, knappen er selvfølgelig her. Da... Hvor? Ok, det er to knapper her, så er grønne begge to. Hallo, Preben, jeg er ikke klar for å velge et valg. Jeg trenger deg til å velge. Ok. Skal vi drepe han? Jeg vet jo ikke. Er du... Begge er grønne. Jeg er fargeblind som et lag! Hva skjedde? Funker det? Funker det? Ja! Jeg er fri! Happy dance! Oi, nei. Det var ironisk! Hva har vi gjort, Preben? Brumps. Åh, look, an anvil! Ok, hva trenger vi den til da? Toalett er det nærmeste stedet til biblioteket som har... kartet, jeg husker ikke hva blueprint er for noe. Men tegningene, byggetegningene. Ja. Så vi må finne toalettet. Hvor er toalettet? Jeg bare bailer, jeg. Vi går opp og ser. Ja, så vi stikker herfra. Sektor B, sektor D. Toalett! Her er toalett, jeg visste. Åh, jeg må drite! Toalett 4 sier. Åh nei, det kan ikke skje nå, ikke nå! Hallo? Er det noen der? Nei... Er det noen som hadde gjør det, eller? Ja, dessverre. Åh, takk Gud! Jeg hadde litt uhell her. Han er her. Jeg kan lukte det. Jeg beklager det. Jeg kom fra Vaknes årlige tacofest, og... Ja, jeg kan tenke meg det, ja. Men som du kan se, så er det ikke noe toalettpapir her. Det er forferdelig. Kan du hjelpe meg? Nei! For å fikse din egen dritt, bokstavelig talt. Kom igjen, mann, det er et skikkelig problem her. Jeg kan kanskje gi deg noe tilbake. Dude! Jeg vet ikke om jeg har lyst på det, ja. Hjelp en bror! Jeg skal se hva jeg kan få til, rare toalettmann. Okay. Så... Det han trenger er... 12 papir, tror jeg det. 18, jeg ser ikke. Jeg har masse papir i hvert fall. Jeg har masse papir. Jeg går rundt med masse papir her, liksom. Åja, ja, men bare trade til han. Åja, jeg kan trykke på han, ja. Ja, ja, ja. Jeg har bare 6, da. 12. Der. Nei, du har nok? Nei. Jeg har 3 til her. Jeg har 11 nå. Ok, jeg har 6. Se her. Det er 18 vi skal ha, tenker jeg. Ja. Ja, nå er jeg 18. Han gir oss en diving helmet. Skal jeg liksom... Kan jeg se på... Er det respiration på den her, eller? Det er jo bare... Du kan få se, da. Hvor er du? Men da... Åja! Jeg skal unna... Ned! Jeg går ned! Nei. Nei, det er her borte, Preben. Hæ? Det er her. Kom her. Jeg badet nettopp i dritten til noen! Ja. Nå... Hvem her skal ta turen? Du tar turen. Vent på meg! Never forget me! Nei, jeg glemte det allerede, ass. Ja. Jeg er stakk! Jeg skjønner ingenting, jeg. Jeg ser ingenting! Skal jeg hjelpe deg, eller? Kom her, da. Jeg dør! Skal jeg gå... Send deg hjelmen, skal jeg kanskje gå jeg, eller? Ja. Men det har jo ikke noe respiration, da. Det er jo bare diving helmet. Altså, dykkehjelm, liksom. Jeg venter på deg! Ok, nå har jeg problemer. Nå dør jeg. Hjelp, hallo? Jeg går og driter mens jeg... Nei, Dennis! Nå er jeg tilbake her igjen. Nei, jeg kommer tilbake. Vent, jeg stjelte masse bøker. Nå, jo! Preben! Hæ? Jeg fant en bok, så det står Respiration 2 på. Åja. Anvil! Og så er det en bok som heter I Like Cows. Jeg vet ikke hvor jeg gjorde av den boka, men den ble borte den. Ja. Men jeg har en bok som heter Respiration. Den der boka. Jeg skal lese de andre bøkene da. Jeg liker kyr. Cow go moo moo when they poo. Det er godt. Sant det. Dan Brown. Ok. Men da har jeg en Enchanta bok. Så da skal vi tilbake og så Enchanta den borte her. Med en hjelmen jeg har. Ja, vi måtte Anvil, sant? Mhm. Nå skjønner jeg! Ah, det var ikke her. Nei, her. Det var der, ja. Det kartet her er, må jeg si, jeg er heftig imponert over, ass. Ja, ass. Det er awesome. Ok. Yo! Så han måtte dø uansett, han fyren her. Ja, tydeligvis. Ok, hjelmen min. Ok, så må jeg putte timing. Jeg vet ikke hvordan han gjør det her, ikke? Sånn. Nei, sånn. Og så skriver vi, Dennis er best. Sånn. Da har vi Dennis er best-hjelmen. Ok, da kan vi endelig dykke ned i dritten, Preben. Skal vi dykke ned i dritt, eller? Ja, yay! Yay! Bade i bæsj. Er det mulig? Ok, da er jeg bort her et sted. Skal vi gå og dykke og se hva vi kan få til. Jeg må si en ting, de vaktene, de er følger dårlig med her, ass. Ja, de er litt dum. De er litt slappe. Ok, da er vi inne på dasen. Da dykker jeg ned driteren, da, og ser hvor langt det kommer. Ja. Jeg går i driteren. Oi, oi, oi. Nå skal vi drite. Preben. Preben. Det er et par ubåter her, for å si det sånn. Der kom jeg fra. Vent litt, da skulle du få noen flere ubåter. Du er et monster. Hva er det feil med deg? Nei, jeg har ikke med dasspapir. Han fikk jo alt. Jeg må gå sånn som dette her. Du fortjener det. Jeg kniper sammen rumpa. Vet du hva vi kaller det, Preben? Den brune skam. Ok, nå jeg vet ikke hvor jeg... Frien! Oi. Jeg kan ikke la vaktene se meg, og jeg kommer til å bli død. Men kanskje hvis jeg sniker meg rundt, kan jeg... Skal snike meg rundt bokhylla. Ok, du er ikke her. Nei, det var helt svart for min del. Nei, sånn. Jeg bare ser på deg litt, ja. Sånn, ja. Da går vi videre. Ja, det er en vakt der. Vi må snike oss bak. Vakt! Andre veien, andre veien! Det er vakter der også. Nei, men jeg kan dykke under vann, jeg. Ok, det funker dårlig. Hvordan skal vi komme oss ut herfra? Jeg vet, legger det, ja. Bak bokhyllene, Preben! Bak bokhyllene! Ok, bak bokhyllene. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Hvor skal vi, hvor skal vi? Ingenting her. Åh, shit, det er sånn her labyrintgreier. Åh, Preben, jeg fant noe! Jeg fant noe! Fant du noe? Kom til du! Kom til meg, Preben, kom til meg! Vakt! Lukk, lukk, lukk. Fuck deg! Fuck deg! Åh, jeg klarte å roveteie. Tre... Kan jeg få en boka der? Ja, jeg er på andre runden. Vakt der også, ja! Nei, der var jeg ikke. Ok. Vakt igjen! Jævla vakt, ass! Ok, spurt, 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 spurt. Skal jeg... Hvor er det, Dennis? Jeg bare løpte opp i andre etasje. Og her har jeg... Library Security Card! Ok, Preben, jeg har Library Security Card. Ok, kom igjen, Dennis. Nå tror jeg drukner, faktisk. Drukner du, Preben? Ja, jeg driver og... Jeg tipper vi skal ha Library Security Card for å komme oss, men... Åh, jeg vet hvor vi skal! Jeg vet hvor vi skal! Kom igjen, Preben, kom igjen! Ja, jeg holder på! Vi venter på Preben! Der er du der, der er du. Kom ned, pass hit. Ser du meg? Løp, løp, løp. Ser du ikke? Ok, jeg går og finner deg, jeg går og finner deg. Her, Preben, her! Der er du! Ok, så... Nå, vi kommer oss videre. Det var nesten vi gikk inn i dassen uten... Du ble dretet på igjen, liksom. Ja. Og så trenger vi enda en. Notebook by unknown. Jeg lukter en rotte. Men bare for sikkert så satte jeg opp masse feller. Og du er osten. Jeg hører en vakt snakke utenfor. Dun, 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 dun. Halla, yo! Hørte du at jeg flytta de der kartene til nye høyteknologiske sikkerhetsgreia? Staff quarters, ja. Dere skal tydeligvis dit. Ja, det suger. Jeg likte biblioteket likevel. Det er noe du ikke kan lese, lol. Sorry, jeg har dysleksi da. Ja, whatever. Ok. Så, nice! Nå kan jeg infiltrere som F-in high-tech... safe. Ok, Så, ja. Ja. Men da finner vi ut, da gjør vi det i neste episode av Flukten fra Jernrosen. Woo! Tusen hjertelig takk for at du så på. Ikke glem å trykke like på videoen og abonner på Preben og Dennis. Ha det bra! Ha det! Hei, vakt opp, bitches! Det står oppe! Nei, Preben! Gå vekk! Jeg har en tannbørste, ikke jeg får bruke den! Hei, hei, du glemte introen, Preben. Hallo! Du fikk en jo sånn at jeg ikke fikk klart å lage intro! Jeg ble gal av dette fengslet! Se på vakten, se hvor skeptisk han er på det.